Skal vi ta heisen sammen? Vi får ta heisen. Du, debatten er om 1 time og 15 minutter. Er du spent? Alltid litt spent. Hva mest spent på? Hvordan de skal klare å løse så mange mennesker, så mange tema, så mange dueller. Uten at det går på bekostning av at det blir innhold og en god debatt. Nå er vi jo i en helt... Kom igjen, Ingvild. Vi er veldig vaksinerte. Vi har stått tett med Rune. Hei, er vaksinert. Er du, heisen her er jo spennende. Snu deg, så får du se en fantastisk utsikt. Den er veldig dyr, så er det jo bra da. Snart. Forløpig er det litt vekk. Forløpig litt vekk, skal vi se. Ja, ja. Det er jo pent. Det er pent. Etasje. Absolutt. Og så ser vi jo... Arendal. Hvis det er først og fremst da, så lemkull. Ja, det er det. Det er jo feil by ned da, men den kommer jo tilbake til Bergen til å bo noen lang tid. Ja. Men vi kan stille oss litt her, Erna. Ja. Lurer jeg på, når det er valgkamp nå, er man ekstra spent? Sover man ekstra lite hos i livet? Nei, jeg sover godt, men det er mye reise. Det blir alltid litt lite søvn, og det blir alltid litt for lite normal liv. Men sånn er valgkampen, det er veldig hyggelig. Hva er mest spent på i debatten i dag, da? Jeg er mest spent på... Når du skal fordele lite taletid på 9 personer, om man får sagt noe særlig mer enn noen slager. Hvordan prepper jeg til en debatt der du vet at du kanskje får si litt lite? Jeg forbereder meg med å tenke gjennom både hva jeg skal prepe, men også hvordan jeg skal parere det andre finner på. Du må jo tenke gjennom hva de andre kommer til å angripe deg på. Det som jo alltid er jobben er å få lov å komme litt offensivt på med eget budskap. Hvordan prepper jeg selv, eller blir du preppet kanskje? Jeg får jo masse hjelp av folk som bidrar til å hente ut tall og bidrar til å komme gode eksempler. Jeg har jo ikke tid til å sitte og se på hva andre sier i debatter og innlegg for tiden. Jeg er ute med til velgere, men du må egentlig sitte og jobbe selv. En som er med å preppe, Rune Alstadsæter. Hvordan er du med å preppe Erna til debatter? Du vet, Erna er ikke noe papegøye som leser opp talepunktene fra rådgiveren. Så vi har en gjennomgang ganske tidlig om hvordan debatten skal være, hva som skal skje. Og så noen har fått oversikt, så trekker hun seg tilbake på rommet. Så kan hun sitte og drikke kaffe og notere på et ark og nyte på en prinslåt og planlegge seg til kveldens debatt. Kose seg rett og slett da. Men jeg er god på det, altså. Men du, Erna, jeg skal ha det siste spørsmålet. Afghanistan har jo vært et tema siste. Hva tenker du om det siste som skjer der nå? Eller har skjedd? Jeg synes jo det er forferdelig Afghanistan nå. Det er trist å se hvor lite motstand Taliban har møtt. Kanskje er det bra at du ikke får store kamper og blodutgytelser og det hele. Men det hadde jo vært aller best at vi hadde fått en ordnet maktovertagelse i den formen av at man hadde forhandlet godt mellom Taliban og regjeringen. Dessverre har man ikke fått det til. Og der tror jeg nok at litt av problemet var at når USA undertegnet avtale med Taliban i fjor, så var det et de facto situasjon. Takk, Erna, og lykke til i debatten.